Nå skal jeg fortelle litt om årets Fang energituven, som ble gjennomført i oktober. I år så var det 100 deltakende bygg, og det er ny rekord, og det er noe vi er kjempefornøyd med. Av de 100 byggene så var det ca. 63 som registrerte energityvene sine, og det er de jeg skal fortelle litt mer om resultatene til i dag. Som dere ser fra den oversikten jeg har bak meg, så er det belysning som er det som er flest energityver er registrert på. I tillegg er det ventilasjon, varmeanlegg og utstyr. Men hva med vann? Det finnes jo veldig mange energityver som vi nå kan finne, som ikke er registrert nå i år, og det jeg ønsker å fortelle litt mer om før jeg røper resultatet. Fordi hvis en skal gå og fange energityven på et bygg og ønsker å sjekke vannet, så er det et veldig godt tips. Start med å sjekke vannmåleren før du går rundt den, og så ser du den på nytt når du er ferdig. Har vannforbruket økt i den perioden fang energityven ble gjennomført, og det var ingen folk på bygget? Det kan jo vise at det for eksempel er en lekkasje på bygget eller andre ting. Det kan jo være lønnsomt å gå en ekstra runde for å sjekke vannforbruket, eventuelt ta en sjekk på det senere. I tillegg til vannforbruket så lønner det seg også før en starter og så se på SD-anlegget. Når en ser på SD-anlegget så viser det jo selvfølgelig alt utstyr der, og ofte vises det avslått. Men hvis du går rundt på bygget, så er det jo ofte det at det faktisk ikke er avslått, det er på. Nå var jeg så heldig i år at jeg fikk lov til å være med Eiendomsspar på deres runde med Fang energityven. Og da har jeg et eksempel på akkurat det, fordi da var det to ventilasjonsaggregater som sto avslått på SD-anlegget, men i virkeligheten var det på. Så da har jeg med tatt med en graf her som viser forbruket på de to aggregatene over 7 dager. I starten av uka så var vi på Fang energityven, og allerede på fredag så var det her gjort noe med. De ventilasjonsaggregatene som gikk døgnkontinuerlig ble endret på urtiden, og i tillegg så skrudde de ned vifteeffekten og fikk en lavere forbruk over hele døgnet. Et annet godt eksempel er undervisningsbygg, som med hele sitt energiledelsesteam stilte opp på Fang energityven. Fordelen med å ha et stort team er jo at du får en god tverrfaglighet på runden, og du kan oppdage veldig mye mer. I tillegg til, de hadde også oppdaget døgnkontinuerlig drift på ventilasjonsaggregatet, på samme måte som Eiendomsspar hadde. I tillegg så hadde de dårlig regulering på skjønter og manglende styring på radiatorer, blant annet. Og det her ble gjort noe med, spesielt den ventilasjonen, og da fanget de energityven umiddelbart den dagen, så du ser på energioppfølgingen. I tillegg til å oppdage energityver som du kan gjøre noe med der og da, så kan en med et godt team oppdage også energityver som en ikke får gjort noe med en gang, men som en kan gjøre noe med senere, sånn som for eksempel varmegjenvinning på ventilasjonen. En får ikke gjort noe med det da, men en kan sette seg ned og ta det med i vedlikeholdsplanen og gjøre noe med det senere. Så er det årets resultater. Av de 63 byggene så var det 2,5 millioner kilowattimer som ble registrert og gjort noe med. Det er 4,5 kilowattimer per kvadratmeter. Det er jo lavere enn det har vært tidligere. Og det kan jo være flere grunner til det. Det kan jo være det at sånn som OBOS, som er med hvert år, finner færre og færre energityver. Eller det kan være det at den ikke brukte like lang tid på runden i år. Grønn byggallianse har 50 millioner kvadratmeter med bygg. Og hvis alle medlemmer hadde vært med, så hadde jo det vært 220 gigawattimer med besparelse. Det er jo enormt. Men det så ønsker jeg å si, det er ikke for sent å bli med. Vi har hørt rykter om at Olav Thon har tenkt oss å gå og fange energityven i november. Og det er flere medlemmer også som gjennomfører fange energityven flere ganger i løpet av året. Så, det er ikke for sent. Gå inn på byggalliansen.no/fangenergityven. Der finner en tips og triks, registreringsskjema. Det er bare å bli med.